Lammeskinn regulerer temperaturen ved å være god og varm på kalde dager, og svale på varme dager. Derfor bruker mange lammeskinn i vognen, i pulken eller i sengen. Men det blir fort skittent. Hud skal ikke vaskes fordi det blir stivt og kan sprekke. Husk derfor på å kjøpe et vaskbart lammeskinn som er merket på baksiden. Det får du typisk kjøpt i barnebutikker. Still inn vaskemaskinen på ullprogram på 30-40 grader. Bruk vaskemiddel for ull, for eksempel Milo. Lammeskinn skal ikke tørkes i trommelen, for da krymper ull. Så tørk derfor lammeskinnet flatt, for eksempel på et tørkestativ. Børst gjerne lammeskinnet med en børste. Nå er lammeskinnet så godt som nytt. Se flere vasketips på plusstid.no.